A heste og i 1902 blev vinnmännen ner Niklas Herre og Emil Fremder. Fyrre konfirmationspengarna köpte tar sig ett ljåföre i past, Niklas Herre ett trommosett og Emil en gitarra. Välkommen till den hundrade låten, samma vi, Dynamit. Så sjølv alltid Eva damp, men jeg halte til at Niklas var nær vi av damp på høysene. Jeg aner ikke hva skal endte i sånn! Ødlund som jeg gjør selv, det er jeg først gjort en gitar. Jeg var jo 1945, jeg halte i mars 1945. På at Arge var velmaktene ta, og det var virkelig stått litt å spille her. Og her var det godt sammen å spille. I'm on scratch.